Ok, ferdig med en ny økt her på banen. Hvordan var økt det her? Nei, det var en intensiv, men god økt. Det var litt hurtighet og så mye spill i dag, så det var en god økt. Ja, får vi starte med hurtighet med Karoline der, og så går vi inn i 2-mot-2 før vi avslutter med kortbane og 4-mot-4. Altid tøft det. Ja, det var satt, økt som var satt opp bra i dag. Vi gikk fra den ene til den andre og sliten, så fikk vi overskudd etter hvert, så det var bra. Ja, sånn siste tida, hvordan føles beina nå etter at det kanskje har slippet opp litt mer? Nei, altså man merker selvfølgelig at man blir lettere nå som vi har litt lettere med mer intensiv trening. Og rett etter treninger så kjenner vi at vi er veldig tunge og vi er slitne, men så merker vi det mer på når neste dag kommer at vi er lette. Så det er mye lettere å beina. Ja, så det er litt mer sprut i dere nå enn det har vært i det siste, holdt jeg for å si. Ja, det synes veldig godt, for at du ser det på passingsøvelse og til og med første touch og alt som spillerne er innom er mye bedre nå enn det var, så det ser bedre ut. Ja, for det virker som det er en del gode treninger på de siste ukene. Ja, så både treningskvaliteten og treningsmengden har økt litt, men alle er på hver øvelse, så det er veldig bra.